En spesiell type boksing utviklet i USA har god effekt for mennesker med Parkinsons sykdom, og mange bokseklubber rundt om i landet tilbyr nå treningsformen. Og vi var rett og slett med Bjørg Elisabeth Flåtå på trening i Oslo Bokseklubb. 3, 2, 1. Hun slåss daglig mot sykdom. Da gjør det godt å få slåss litt, også med boksehanskene på. Bjørg Elisabeth er en av dem med Parkinson som trener hver uke i Oslo Bokseklubb. Jeg begynte med Parkinson-boksing fordi jeg syntes det så morsomt ut. Fordi man kunne ta ut litt aggresjon på hva man var sint på. Ja, kom igjen! Boksetreningen hun gjør er uten slag til hode eller kropp. Bjørg Elisabeth sier øktene også er mentalterapi. Og det er jo det som gjør at jeg har prioritert å gå på treninga i forhold til at jeg prioriterer det foran ganske mye annet. Per i dag så er jo det den treningsformen som jeg synes jeg har mest nytte av. 3. Norges Parkinsonforbund sier tilbudet er viktig, siden det ikke finnes medisin som kan kurere eller bremse sykdom. Denne boksetreningen er jo spesielt laget for de med Parkinson. Den heter Rocksteady Boxing og er ikke som vanlig boksetrening. Her gjør vi bevegelser som motvirker det sykdommen gjør med kroppen. For eksempel hurtighet, store bevegelser og lignende. Så skal jeg få deg til å komme frem. Boksetreneren er stolt og sier gruppa inspirerer hele bokseklubben. Det gjør dem godt, men det gjør også de andre i bokseklubben veldig godt. Å se noen skikkelig fightere. For dette er skikkelig fightere. Britt Elisabeth har den sjeldne og alvorlige diagnosen Parkinson pluss, men hun er innstilt på å kjempe for livet. Hvor lenge jeg klarer å holde, det får vi se. Og der tror jeg staheten er et stort pluss, tror jeg. Så får vi se.